velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en sort video på et produkt fra Makeup Mecca. Makeup Mecca har ofte tilbud på alle fargene i ett produkt, sånn at du kan få prøve alt sammen til en ganske god pris. Og det har vært et par ganger som jeg ikke har klart å la være å slå til. Så tidligere så har jeg også hatt en annen svart video fra Makeup Mecca som jeg kan linke under her. Guro har også filmet en, men jeg vet ikke om den er ute enda. Hvis han er det, så linker jeg den også under her. Men i dag så skal jeg snakke om de produktene her. Det er Makeup Mecca Moisturizing Lip Balm Chubby Sticks. Det her er fargen jeg har på meg nå faktisk, og det er Show Smile. Det er en mørk farge. Det her er jo ikke en leppestift, det er jo på en måte en leppbalm med farge, men de er utrolig deilige å ha på leppene. Det var første gangen jeg prøvde dem nå som jeg tok på meg den her, for jeg ville ha på meg en av dem til videoen. Og da valgte jeg mørken, for at dere vet hva jeg også synes om mørke farger. Og jeg likte dem utrolig godt. De går på veldig bra. De gir bra med farge for å være en leppbalm. For jeg trodde kanskje det at det bare kom til å være litt grann farge, men at hovedsakelig at han bare skulle gi fuktighet til leppene. Men altså, den fargen her er jo kjempeimponerende, spør du meg. Du har også en som heter Party in Paris, som er en rosa farge. Det som er bra med en sånn type produkt som det her, synes jeg i hvert fall da, er det at jeg, sånn som den fargen her, hvis det her hadde vært en leppestift, og det her hadde vært den sanne fargen som kom, så hadde den vært all for knæsj for meg. Jeg har fått en litt sånn forkjærlighet for rosa nå i det siste, men det her blir litt for knæsjt. Men siden det er en leppbalm med farge, så vil ikke fargen bli helt sånn som han ser ut i tube, eller i, på en måte, i tubefargen her. Og da går det fint an å bruke den. Neste er en litt mørkere rosa igjen. Det er Pow Wow. Det her tror jeg er en som Guro skal få, for Guro er veldig glad i rosa. Men igjen, kjempebra fargepayoff på det produktet her. Jeg liker det altså. Så har jeg igjen en veldig, veldig lys rosa. Den kan nesten tippe litt over på ferskenfarge, spør du meg. Og det er Supergirl. Den her tenkte jeg at jeg skulle høre med mamma om hun ville ha, fordi at mamma, når hun sminker seg, så pleier hun sjelden å ha veldig mye på leppene. Og da er en sånn farge som det her, som bare gir bittelitt grann farge, er et fint produkt for mamma. En jeg var veldig spent på var Natural Knockout, som den så, jeg kaller det møkket til rosa, men det er ikke det der, men litt sånn lysebrun. Ish, rosa-brun kaller jeg det. Den også var utrolig fin. Jeg var litt redd for at han skulle bli for nøytral, sånn at jeg ikke kunne bruke den i det hele tatt. Men det ble den ikke. Igjen, fordi de her er bare helt geniale, og gir nok farge til at det funker. Det er fem til i kolleksjonen. Cabo Coral er den eneste fargen av de ti her som jeg ikke likte noe særlig. Den er litt for oransje. Igjen så lurer jeg på om jeg skal høre med mamma om hun har lyst på den her, for mamma er alltid litt brunere enn meg, så det kan hende den her blir veldig fin på henne. Got a Feeling er en farge som jeg synes var veldig fin. Det er også en farge Guro skal få. For det her er, altså hvis jeg skulle forklart Guro med en farge som ikke var yndlingsfargen henne som er blå, men hvis jeg skulle forklart henne med en farge som jeg forbinder med Guro, så er det den fargen her. Pink Puff, igjen en lys rosa farge som jeg ikke kommer til å få veldig mye bruk for, så Guro kan få den. Seize the Smile er den bruneste av fargene her, og den var faktisk veldig, veldig fin. Jeg likte den. Han kommer, altså, den, jeg vil jo ikke kalle den brun når jeg svarter den på handa, men det gjør jo ikke nødvendigvis noe heller. Siste er Rock in Red, som er den klassiske, dype rødfargen, som jeg bare elsker. Igjen, det gir jo litt farge, men ikke sånn kjempe. Men det som er fint med de her, er at for eksempel hvis du har en rød matt leppestift du er kjempeglad i, så går det an å ta den her over, og så gir du litt mer glans til leppene, samtidig som du får litt fuktighet. Jeg må si at de ti leppeproduktene her fra Makeup Mecca er utrolig bra. Jeg liker hvor stor variasjon i fargene det er i en kolleksjon. Du får virkelig en farge for alt, spør du meg. Du får en farge for hver anledning. Du kan kjøpe det her, det er jo en veldig fin sånn der ting
som vi kanskje skulle hatt litt før jul, men det er en fin ting å kjøpe, og så kan du dele det opp blant venninnene dine. Hvis du har venninner som bruker forskjellige farger, så har du fort veldig mye gaver her, for eksempel bursdaggaver også går det an å bruke, eller som jeg gjør, som deler med mamma og Guro, fordi at jeg vet at det er farger her jeg ikke ville brukt, men jeg vet at de kanskje kommer til å se veldig bra ut på mamma eller Guro, og da er det jo ikke noe vits at jeg beholder dem. Veldig, veldig positivt overrasket over de her, for å være helt ærlig. Jeg forventet ikke at det skulle være en så bra farge på dem. Nå spørs det jo hvor lenge det holder og sånne ting, men jeg gleder meg virkelig til å bruke de her. Det blir nok ikke noe first impression med dem, for grunn av jeg nå har prøvd en av dem. Men dere kommer helt sikkert til å se dem i sminkevideoer og i vlogger og sånne ting fremover. Jeg linker også nettsiden til Makeup Mecca under her, sånn at dere kan gå inn og se. Dere vet jo at jeg elsker Easy Peasy Brow Gel fra Makeup Mecca, og det er et veldig bra og billig sminkemerke som er virkelig verdt å sjekke ut. Takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!